Ja, det ble jo til slutt en knallsesong i fjor da, med OL-gull og flere verdenscupseire. Du overrasket at du var verdens beste sprinter igjen i fjor? Nei, overrasket. Man håper jo og drømmer. Jeg var kanskje mer overrasket at jeg lyktes i den løypa i OL. Det var jeg hadde ikke helt tro på det før vi startet, men jeg opplevde litt sånn god fremgang gjennom sesongen. Og så ble det før i den løypa ble litt sånn, så favoriserte meg da, men litt raskt. Hadde det vært sånn som det var under prøve-OL, så tror jeg hadde slitt mer. Men du har tegnet til verdenscupseier siden 2011, før du vant i fjor. Hva som gjorde at du liksom kom tilbake på toppen akkurat i fjor? Jeg hadde jo et par dårlige år, men det er mye sykdom. Og var jo veldig langt nede da. Det er vel 2 år siden det nå, da, akkurat nå. Så da begynte jeg på en måte å jobbe mot Sochi og tok stein for stein. Så det var jo den valgte fjemmesesongen, så alt som på en måte resultater ble bonus. Da jeg tenkte jo Sochi og la liksom et nytt løp da. Og klarte å være frisk gjennom sommer og høst. Og som sagt, opplevde veldig fremgang på de tingene som jeg jobbet med da. Men nå, du har jo vinnet det som er å vinne som sprinter da, med både VM-gull og lagsprintgull, VM, OL-gull og sprintcupen. Hva er det som motiverer deg nå? Det er jo det at jeg på en måte hadde de tunge årene. Det på en måte har gjort at jeg har satt enda mer pris på å være tilbake, den suksessen. Det i seg selv har vært en veldig motivasjon da, nå i sommer og høst. Å fortsatt være verdens beste sprinter, som er noe jeg har drømt om i veldig mange år å være. Hva skal til for å ta det tredje VM-gullet i Falun til vinteren? Det blir tøft. Jeg er ikke noe tvil om det. Svenskene gjorde tredobbelt der borte i prøve-VM, og Kruiko vet jeg er giret på å komme seg tilbake. Og han har jo vært den råeste klassisk sprinteren og den beste stakeren de siste 2-3 årene. Så det er klart, det blir tøft, men jeg har forberedt meg bra. Jeg har trent mye akkurat den kick i stakingen på slutten, som jeg tror blir viktig der, så vi får se. Hvordan ser du for deg den sprintfinalen der da? Det blir en posisjonskamp helt underveis. Det er viktig å ha god posisjon på den siste kulverten, men hvordan på en måte løpet utvikler seg, det er et spørsmål som fører her. Som det var der borte i prøve-VM, så kunne du komme litt bakfra på vei ned til stadion. Jeg håper ikke det blir sånn. Jeg håper at det blir litt mer fair, at den som er i front faktisk er i front også etter at du er ferdig med hockey. Så det får man å se, men det er jo det siste fra kulverten inn som det blir rå staking som blir avgjort. Passer løpet av deg, eller? Alle løper passer meg egentlig når jeg er i form. Men det er klart, det er jo en løype som det kan skje ting. Da. Som det er, altså, i Sochi så visste vi jo at det var den siste bakken, at den var viktig. At hvis du hang med opp der, så hadde du en god sjans. Her så blir det litt mer sånn hopp og sprett, så det gjør man at den er litt mer usikker. Men på en god dag så skal det passe meg bra. Men nå er det nesten alle dine gamle lagkompiser på sprintlaget er jo gått over til langløp nå. Det har vel du sagt at kan være aktuelt for deg. Når kan vi se deg i skiklesing da? Nei, si det. Jeg har lyst til å vise, eller prøve i hvert fall å vise at jeg kan gå mer enn 1,5 kilometer. Får se, men det blir jo en helt omstilling da, det gjør det. Helt annen type trening, så når det skjer vet jeg ikke, men neste år er det jo ikke noe mesterskap, så det kan hende at jeg slenger meg med noen renn da, men at det blir full satsing for neste år, det gjør det nok ikke. Jeg har lyst til å gå et OL til, så får vi se. Med et Vasalopp på Barcelona-seier, frister det litt, eller? Ja, altså det er jo noe jeg har veldig lyst til å prøve meg på. Og tror jeg det er ganske lang vei frem per dags dato. Det er nok mange timer med stakking, men det er noe jeg har lyst til å prøve å bryne meg på, ja. Det er det. Kjølstad Dahl viser vel at det bør være mulig for deg? Det er klart det gir inspirasjon av det de gjorde i vinter, helt klart. Men som sagt, det er en lang vei, det er det.